Ja, det er viktig. Ja, velkommen alle sammen til NUPI og NUPI-seminar. Nå har alle sammen fått seg litt lunsj der ute, så da må vi jobbe litt for føden. Mitt navn er Ulf Sverdrup, og jeg skal være ordstyrer her i dag. Temaet er kanskje et av de viktigste og mest aktuelle spørsmålene som foregår i Europa i dag. Noe som også berører Norge, selvsagt, i veldig stor grad. Vi har kalt tittelen «Hvor raskt kan Europa frigjøre seg fra russisk gass?». Det er egentlig et litt bredere spørsmål om Europa er i en intens diskusjon om å frigjøre seg fra russisk energi i en bredere forstand. I disse dager så snakker man om den sjette sanksjonspakken som handler om russisk olje. Og alle vet også at det neste er dels et sanksjonsspørsmål, men dels også en politisk vilje, politisk ønske om å redusere sin avhengighet av Russland, også på gass-siden. I dag, eller jeg tror de siste årene, så har Europa importert omtrent 150 BCM med russisk gass inn til Europa. Denne gassen må da enten da finne andre kilder til den gassen, eller redusere gassforbruket sitt dramatisk. Norge leverer ca. 100 BCM, eller 107 BCM gass i fjor, og ligger nå til å øke produksjonen noe. Det får vi kanskje høre litt mer om, men man håper og tror at det kanskje kommer opp mot 122 BCM fra Norge. Så Norge øker eksporten sin med gass med ca. 10% i år. Men det er jo bare en liten bit av det regnestykket som skal gå opp for Europa. Store økonomiske kostnader, selvsagt, men også en stor politisk, institusjonell omstilling som Europa er midt oppe i. For Norges del så har jo dette endret fullstendig det såkalte energitrilemmaet i balansen mellom å ha sikre energi som er affordable, sustainable and security, der vi hadde en stor diskusjon i lenge om å ha energisystem som er bærekraftig, men det må også være slik at de er noenlunde pris og i tillegg noenlunde sikkerhet. Så det er også i full endring, og Norges partnerskap med Europa er selvsagt også i endring etter det som har skjedd. Vi har samlet et knippe med utvalgte eksperter som kan hjelpe oss til å ta oss inn i denne diskusjonen. Først ut skal Eirik Værnes, som er sjefsøkonom i Equinor, ta en Europe getting out of Russian gas, ta oss inn i et cash-kurs i markedet, og hva som er praktisk mulig og politisk mulig, og kanskje med hvilken kostnad. Deretter skal Jakob Kosimirski, min kollega fra NUPI, si et par ord. Og så har vi Marie Lindberg fra FNI, som skal snakke litt om både energivende og Zeitenwende i Tyskland, fordi at i realiteten så er den viktigste aktøren her er Tyskland. Og så har vi Kjetil Widsvang, som er ledende skribent og veldig nær, skal følge Europa og europeisk politikk veldig nært, skal også være med i diskusjonen. Gangen i det hele vil være at Eirik får ordet først, og så etterpå så rydder vi, så kan alle de andre ta en stol, og så har vi en diskusjon. Og så vil det være åpent også for involvering fra salen. Og så skulle jeg være sagt at dette møtet også blir streamet, så det kan være noen andre som også følger med, så jeg ønsker velkommen til de som også følger med på streamen. Så da foreslår jeg at vi setter i gang, Eirik. Vær så god, ordet er ditt. Takk for det. Takk for introduksjonen og invitasjonen. Eirik Værnes heter jeg. Jeg leder en enhet som heter Global External Analysis på nynorsk i Equinor. Og så er jeg selskapets sjeføkonom. De siste månedene så har jeg i større og større grad vært hjemmestrikket statsviter, fordi jeg har også ansvar for geopolitisk analyse. Så, men til de som... Jeg kan glede dere med at jeg har 1,5 år med sammenlignende politikk fra Universitetet i Bergen også, så litt kvalifikasjoner fra gammelt av i hvert fall.
Dette spørsmålet knyttet til hva gjør Europa nå med sin energiforsyning er selvfølgelig ekstremt viktig, og det er viktig for Norge, og det er viktig for aktører som leverer energi, hvor Equinor er den største i Skandinavia. Men først og fremst, det er jo viktig å minne oss selv om at det som foregår nå er en ekstrem tragedie. Og primært for det ukrainske folk og for Ukraina, men også for det russiske folk. Og det å ha en stor militær supermakt som aggressivt invaderer et naboland 1600 kilometer fra Oslo er spesielt. Det er lett å glemme også at det foregår masse konflikter ellers i verden med veldig alvorlig og tragisk utfall for de som er rammet av det, og som vi aldri klarer å løse. Men med en gang det kommer mye nærmere oss, så blir vi enda mer opptatt av det, og så får det selvfølgelig denne politiske, energipolitiske konteksten når vi snakker om Europa og gass og også olje. Og Europa er en stor nettoimportør av energi, er ikke selvforsynt, kommer ikke til å bli selvforsynt med energi, så det snakker om hvor skal de da få energien fra. Så, men det er en viktig påminnelse, også i en tid der vi som land og Equinor som selskap også leverer helt uforståelig gode tall, og med noen ekstreme skatteinntekter til det landet i verden som har skjønt best hvordan de skal skattlegge energi, nemlig Norge. Så det var viktig å balansere synet på det. Denne forsiden, det er fra fjorårets Energy Perspective, som er vår publikasjon der vi ser frem til noen tiår frem, vanligvis til 2050 de siste årene, hvor vi har hatt tre scenarier liggende, og vi er ganske kry av at vi har hatt et scenario som heter Rivalry, og vi er jo definitivt i det scenariet, det har vi egentlig vært hele tiden. Et scenario ingen ønsker. Og så har vi et normativt klimabærekraftig scenario som vi har kalt Rebalance, som er der den vindturbinen går rundt. Dette for første gang på 11 og et halvt år siden vi begynte med dette, så kan jeg ikke nå bruke noen av bildene fra Energy Perspectives-publikasjonen i fjor utenom denne forsiden. Fordi det er utrolig mye som har forandret seg ganske raskt, og vi vet ikke helt hvordan dette endrer seg fremover. Det er viktig å minne om også at krigen som begynte 24. februar, den kommer ikke på et energimarked som er i balanse, velforsynt, god tilgang på energi, fulle gasslagere, stabilitet i elektrisitetsforsyningen. Den kommer på toppen av noe som har vært en energikrise, som er blitt laget av det faktum at verdensøkonomien har kommet noe tilbake når det gjelder etterspørsel etter covid. Energimarkedene i verden er ekstremt ustabile, og bare for å illustrere det som potensielt kanskje, det motstykket til det som kan skje hvis Europa nå skulle gå ut av russisk olje, det vil umiddelbart påvirke kostnadene ved transport, godstransport. Det vil øke kostnadene for tyskerne når de skal kjøre til Lido di Jesolo for å ha sommerferie i sommer, på en helt annen måte og raskere enn en del av utfordringene hvis vi skulle redusere gassimporten. I 2020 da vi stengte ned, så stengte jo transportsektoren, da raste oljeprisene. Vi hadde $20 på det laveste i april i 2020, og på det ekstreme så måtte noen amerikanske leverandører betale $40 for å få levere det siste badekaret med olje inn i Cushing i Oklahoma, fordi alle lagrene var full. Det var ikke plass til mer olje på lager i det sentrale lagerområdet i USA. Det er altså 2 år siden. Så har økonomien kommet tilbake etter hvert, oljeprisene har steget. Vi reiser mer, vi har mer godstransport, har forsøkt på det. Så stoppes det av at covid-politikken i Kina låser ned den økonomien når du har 2000 smittet i en by på 26 millioner innbyggere, som er dramatisk for verdens forsyningskjeder. Og som en forklaring på hvorfor prisene har gått så mye opp. Og vi har rekordlange ledetider i verdens forsyningskjeder nå. De har ikke vært så lange siden 1987. Det påvirker alt. Etterspørselen etter brukte elbiler i Norge er et eksempel, fordi det er så vanskelig å levere nye elbiler. Det er vanskelig å levere alt. Også hvis vi skulle øke forsvarsutgiftene våre og håpe på mer militærutstyr, hvis vi skal forsere fornybarrevolusjonen ved å bygge mer vindturbiner og solcellepaneler, så er vi avhengig av de samme forsyningskjedene som nå er brutt på grunn av covid, som er brutt på grunn av deglobalisering, og som er mindre effektive og som må gjenoppbygges. Så hadde vi leveranseproblemer på gass. Vi hadde en gasspris i sommeren 2020 på ned på $1 i markedet i London. Og så har vi vært oppe på
40. 40 ganger. Gassprisen gikk 4 ganger opp på 6 måneder i fjor høst. Det var samme økning i gassprisen i Europa som noen få i denne forsamlingen kan huske skjedde i 1973-74 med globale oljepriser. OPEC-1 etter Jom Kippur. Da gikk oljeprisen 4 ganger. Vi etablerte strategiske petroleumsreserver i verden, som vi nå har brukt for å forsyne oljemarkedene. Vi etablerte IEA, som er en organisasjon vi snakker mye om for tiden. Og vi hadde bilfrie søndager i februar 1974, og Kong Olav betalte på Holmenkolltrikken fordi han ikke kunne kjøre bil. Og nå snakker vi om bilfrie søndager, vi snakker om redusert fartsgrense, og så videre, og så videre. Ting gjentar seg. Forskjellen er at det er gassprisen som har gått mest, og gass er en viktigere energikilde enn olje, relativt til det det var i 1974, for 50 år siden. Men vi er fremdeles 80% fossile i vår globale energiforbruk. Det er litt av konteksten. Så hadde vi rekordkald april i UK i fjor. Det har ikke vært så kaldt siden 1947, så blåste det lite i fjor vår. Se på resultatene til Ørsted. Og så etter hvert så fikk vi mindre gass enn noen håpet på til å både fylle på lagret. Vi fikk mindre gass fra Russland, strategisk adferd sannsynligvis. Vi brukte også mindre gass. Og så gikk gassprisen rett i været. Og det spesielle nå er jo at fra fjor sommer så har gassprisen vært høyere enn oljeprisen målt på samme energitermer. Det er veldig uvanlig. Så gass er nå ekstremt lønnsomt for de som leverer gass. Hvor lenge dette varer, og hvor lenge prisene blir høye, det er ingen som vet. Så fikk vi krigen. Det energimarkedet vi ser globalt, det er drevet av også blant annet av en energiomstilling som vi alle ønsker, men som vi gjør i feil rekkefølge. Og det er som en togulykke i sakte kino, det som skjer nå. Hvis du ser på hva vi må investere hvis vi skal levere på et 1,5-grader-scenario av typen som IEA leverte i fjor, så må vi investere 3,5 milliarder dollar i året globalt i ren energi, altså fornybart, og tilhørende infrastruktur, lager, kraftlinjer og sånne ting, de neste 10 årene. Det gjør vi ikke. Vi investerer en tredjedel av det globalt. Det går for sent. Det er for lite prosjektmuligheter. Det er for lite steder vi kan bygge vindturbiner. Det er for lite tilgang på mineraler. Det er for lite usikkerhet om fremtidig lønnsomhet av den type investeringer, så det skjer for sakte. Markedsdesign er ikke på plass. Når vi ikke investerer nok i det, så betyr det at etterspørselen etter det vi skal erstatte, altså kull, olje og gass, ikke går ned, men fortsetter tvert imot å vokse. Og så investerer vi for lite til å holde følge med den veksten. For når det gjelder olje og gass, så investerer vi omtrent på det nivået vi bør og må hvis vi skal levere på 1,5-grader-scenario. Og det 1,5-grader-scenario til IEA, det forutsetter en oljeetterspørsel som går fra 100 millioner fat per dag nå, eller i 2020, til 60 i 2030, altså 40% reduksjon. Det kommer så definitivt ikke til å skje. Oljeetterspørselen vokser. Kulletterspørselen vokser. Gassetterspørselen vokser. Så du kunne jo lure på, hvis du kikker ut av vinduet, hvilken energiomstilling er det vi egentlig snakker om globalt. Så når vi investerer for lite der, fordi vi investerer for lite der, så er det en oppskrift på de energiprisene vi har sett, og at det kommer til å fortsette. Så der kommer det til å skje noe, og må skje noe. Så har vi krigen. Og det som nå har skjedd på toppen av all annen geopolitisk usikkerhet, uro, skuling på hverandre, elendig fordeling av vaksinene, for eksempel i covid, som vi ikke gjorde på riktig måte, og som er en av grunnene til at vi nå er veldig sårbare for Kinas covid-politikk, net zero tolerance. Eller zero tolerance, det er ikke net zero, det er zero tolerance. Så kommer krigen. Ja, hvor viktig er den? Ja, det er ikke godt å si. Men det kan jo hende at den i hvert fall for Europa blir like viktig som 1989 var, i forhold til murens fall, men med motsatt fortegn. Når det gjelder det å skyve Russland ut av det økonomiske samkvemmet, det å totalt redefinere sikkerhetspolitikken og militærpolitikken, det å endre energipolitikken til å bli en sikkerhetspolitikk, og så videre. Vi vet ikke helt enda, men det er et skjelsettende øyeblikk vi står i nå, og det er jo foreløpig bare et øyeblikk. 2001 for USA, ekstremt viktig med forhold til holdningen til Midtøsten, holdningen til terrorisme og holdningen til energiuavhengighet. Hvor viktig er dette? Det vet vi jo ikke enda, men det vi i hvert fall har sett er at diskusjonen om energitrilemma har endret seg, og det var dette var Ulf inne på. Sånn at energitrilemma det er affordability, så det å ha tilgang på ren eller rimelig energi,
security, sikkerhet for leveranser, både geopolitisk, eller da importmessig, men også teknologisk. Og det som mange kaller bærekraft, men som egentlig er lavkarbon. Og det vi, diskusjonen nå viser er jo selvfølgelig for å ha en et bærekraftig energisystem, så må vi levere på alle disse tre dimensjonene. Det er ikke bærekraftig bare å se på lavkarbon. Da har du ikke sikkerhet for supply, i hvert fall ikke før vi har eller både lager og balansering. Og hvis lavkarbon blir for dyrt, så protesterer vi også på det. Så vi må ha alle tre dimensjonene. Det som har skjedd er jo at vi fra 2015, og i hvert fall i Nordvest-Europa, fra før Paris og fram til kanskje i fjor sommer, et tungt fokus og riktig fokus på lavkarbon. Hvordan skal vi få det til? Og muligheten, og vi trodde jo, mange har jo trodd at det, vi har jo mye sol. På Vestlandet har vi ekstremt mye vind og dårlig vær. Så folk tror jo at vi har gratis og fri tilgang på fornybar elektrisitet, også den nye typen. Det har vi ikke. Dette koster mye, og det er dyrt, og det er vanskelig, og det er derfor vi får investert for lite av det. Men fokuset har vært der. Det som har skjedd siden sommeren i fjor, og i hvert fall nå, er jo at denne balansen, i den grad det er en balanse i et sånt trilemma, har fundamentalt skiftet. Veldig mye mot affordability når du ser på diskusjonen i England, når du ser på diskusjonen om kraftprisen i Norge, og nå ekstremt mye i forhold til security og sikkerhet for Europa generelt, og et ekstremt viktig signal på det er jo endringen i de grønnes politikk i Tyskland, slik den nå er utformet, og hvor energi definitivt er blitt en del av sikkerhetspolitikken. Det betyr også at miljøkrav, for eksempel til fornybar energi, blir fullstendig fjernet, mer eller mindre, i higen etter å få raskt på plass nye anlegg. Så våtmarksområder og fugleliv og en del sånne ting kommer til å bli mindre hensyntatt i Tyskland for fremtidige fornybare investeringer, sannsynligvis, enn det det har vært, fordi det er blitt en del av sikkerhetspolitikken. Og så får vi se hvor dette beveger seg. Spørsmålet da om, ja, kommer Europa ut av russisk gass? Kan de klare det? Kan de klare det fort? De kan ikke klare det så fort som de snakker om. En ambisiøs målsetting kan være, og som de kanskje kan lykkes med, og hvis situasjonen fortsetter som nå, så vil de jo lykkes med det. Det er jo å komme seg ut av russisk gass i løpet av dette tiåret, og i god tid før 2030 kanskje. Men det er jo ikke snakk om, det er ikke mulig å komme seg ut av russisk gass i løpet av et år eller to eller tre. Det er mulig, men da har det dramatiske konsekvenser for økonomisk vekst, for rasjoneringsmekanismer og for problemstillinger som ofte leder til gule vester, både i Paris og andre steder. Og dette er et rene eksempel som vi laget rett etter at, eller som vi og EU har laget rett etter at krigen begynte, med noen ulike muligheter her og ulike scenarier som jo ikke har vist seg å medføre helt riktighet, for nå er det gått to måneder lenger. Men bare som Ulf sa, femårsgjennomsnittet for russiske leveranser er ca. 150-160 BCM, 50% høyere enn norske leveranser, og vi er nest størst. I år forventet vi lavere leveranser da vi kom inn i året. Blant annet fordi at den europeiske etterspørselen var nå på vei ned, og vi forventet for så vidt en fortsettelse av noe lavere leveranser, også fra strategiske leveranser fra Gazprom. De siste årene siden 2014 så har europeiske leveranser, både tilbudet fra Russland og etterspørselen i Europa, blitt noe mindre avhengig av transporten gjennom Ukraina enn det vi var før. Nord Stream 1 er en av grunnene, sydkorridorene med nye rørledninger i Sør-Europa er den andre grunnen. Det betyr at hvis du 1. mars var redd for at krigen og politikken rundt den skulle medføre full stopp i de ukrainske leveransene, bare de, altså de som går gjennom Ukraina, så ville vi likevel i år få et eller annet sted mellom 90 og 100 BCM levert. Det som har skjedd siden for øvrig er at Jamal-leveransene, som er denne, de viser seg nå å være mindre enn det vi trodde, så de bidrar jo da til å forverre problemet. En av grunnene til det er jo at de har stengt Polen i en periode, og de leveransene kommer via Jamal. Men hvis vi da, det verste tilfellet er at Russland totalt ble stengt ute da fra i begynnelsen av mars, så ville vi i år få det vi hadde fått levert i januar og februar, 1920 BCM. Det betyr, hvis vi da ser på hvordan skal EU tilpasse seg dette, og hva må vi gjøre? Ja, da måtte vi jo da erstatte i utgangspunktet over 110 BCM, altså et helt Norge. Er det sånn at Russland bare levert 20 så langt i januar og februar? Januar og februar, ja.
Så 110, og så vil EU og i denne Repower EU-planen, og mange andre sier at det er viktig å ha høyere lagernivåer 1. oktober når vinteren kommer enn det vi hadde. Og det betyr at du må ha mer volymer til å etterfylle lagrene også, i tillegg til å erstatte de russiske volymene som eventuelt falt vekk. Så da kommer vi til rundt 140. Og så hvordan skal du erstatte det? Jo, vi kan levere mer gass fra Norge. Noe mer gass fra Norge. Noen tror da ca. 10 mer enn det vi hadde regnet med 1. mars. 10 BCM. Noe mer fra Nord-Afrika, spesielt inn i Italia. Og potensielt høyere produksjon fra Groningen-feltet, som jo er en av den viktigste grunnen til at den europeiske egenproduksjonen har falt veldig mye de siste årene, og dermed redusert også ikke bare produksjonen, men også svingproduksjonskapasiteten. For Groningen-feltet var et fantastisk felt i forhold til å skru opp og ned. Men på grunn av jordskjelvrisikoen i Groningen-området, så har man da tatt ned produksjonstillatelsene masse. Så sagt litt annerledes er jo det at noe økning i produksjonen i Groningen kan vi regne med, da med sannsynligvis noe høyere jordskjelvrisiko. Så snakker vi om at vi kan kanskje få tilgang på 50 BCM med LNG, flytende naturgass på de globale hav. Det er ikke ny LNG. Der er noe ny LNG som kommer ut i markedet nå, men LNG-anlegg tar mange år å bygge. Den LNG-en kan komme til Europa, men da må du ta den ut i konkurranse globalt med de som også ønsker den LNG-en i et veldig stramt marked, for eksempel Kina, Japan og Korea. Det har konsekvenser blant annet for deres behov for kull. Det har konsekvenser for det Europa må betale for denne gassen. Regassifiseringskapasiteten i Europa, den finnes, så de kan ta imot denne gassen, som jo da kommer flytende, og så må den varmes opp og puttes inn i rør. Problemet for Europa, og spesielt for Tyskland, er at den regassifiseringskapasiteten er på feil sted. Det er 7 regassifiseringsterminaler i Spania. Spania er omtrent totalt isolert fra resten av Europa når det gjelder rør. Det er ingen regassifiseringsterminaler i Tyskland, det er derfor Tyskland nå vil ha 2 så fort som mulig fra et verft i Korea. Så hvis du får mer gass inn i Spania, og de trenger den i München, hvordan skal du få den dit? Hva er kostnadene ved det? Det kommer på toppen av å betale for den gassen. Og det skjer ikke over natten. Så vil det jo på grunn av priser, og sannsynligvis på grunn av at det kan også være noe regulert rasjonering, som da ødelegger etterspørselen. Men vi så jo allerede i fjor høst at sånne som Yara og andre produsenter av industriråvarer som er avhengig av gass, enten til energien eller til prosessene sine, reduserte sin output på grunn av de høye prisene. Det kommer det til å skje mer av. En av konsekvensene av det er lavere produksjon av gjødsel, som potensielt forsterker da matvarepriskrisen, som også forverres ved at hveteeksporten fra Russland og Ukraina ikke kommer. Og så etterspørselsdestruksjon er en måte selvfølgelig å reagere på dette, og hvis du tar den helt ut, så har du jo dekket dette gapet. Det vi har gjort her, her har vi forutsatt et worst case, er at du ikke får noe gass. Den europeiske planen er jo å redusere etterspørselen med 2/3 på Russland i år, og da kommer du dit. Men hvis du tenkte deg at alt stengte, så har du også gjenværende en 40 BCM til. Så ekstremt krevende og med dramatiske konsekvenser hvis man skulle klare seg uten russisk gass. Dette er en av grunnene til at det ikke er en del av de siste oppdaterte sanksjonsplanene enda. Og da noen problemstillinger rundt dette er jo, sant? Altså et faktum her er jo at Europa er en netto energiimportør, den nest største i verden etter Øst-Asia. Europa, i motsetning til noen av landene i Øst-Europa, er også ekstremt avhengig av noen få leverandører. Russland er veldig viktig for europeiske gassleveranser. Og det er jo, blir jo da veldig sårbare i denne type situasjoner, både når prisen er høye, når du får denne type konflikter, og spesielt når de to tingene ikke er samtidig. Så er det sånn at Europa forbereder seg da på å redusere og eliminere denne avhengigheten. Men det er jo viktig å huske på at det er jo kontrakter her som forplikter Europa til å betale for en del av disse volymene helt frem til 2035. Det er ikke nok en volymforpliktelse som går ned. Så i en viss forstand, hvis man skal opprettholde den type betalingsforpliktelser, så må man betale dobbelt for gassen. Hvis du skal betale, men erstatte gassen med noe annet i en periode. Dette vil selvfølgelig da gi voldsom interesse i å få tak i alternativ gass, fordi det er enklere enn å gå raskere enn å bygge nye kilder for energi. Og det er LNG, pluss noen ekstra volymer. Norge kan levere noe mer.
Men i forhold til størrelsesorden på dette er det helt åpenbart at da er det gass i form av LNG, og det kommer til å være interessant. Men da er det begrenset hvor mye som kan leveres på kort sikt. Og så er det selvfølgelig et voldsomt fokus på å forsere energiomstillingen i Europa, og da i betydningen andre kilder til energi. Det kan svekke fokuset på lavkarbonløsninger av typen grønn hydrogen, for eksempel. Fordi at hvis du først klarer å bygge fornybar elektrisitet i Europa nå, så må du levere den elektrisiteten og ikke nødvendigvis bruke den elektrisiteten til å levere grønn hydrogen som det ikke finnes et marked for i dag, og der du i tillegg reduserer energioutputten fordi det er effektivitetstapp i systemet. Tilsvarende, mer gass heller enn å bruke kapital og tid på å gjøre det om til blått hydrogen er jo en problemstilling akkurat nå. Så vil jo ikke det forsvinne, men fokuset er på sikkerhet og tilbudssikkerhet. Ekstremt lite tilgang på LNG på kort og mellom lang sikt. Og det å få til massiv vekst i fornybar er utfordrende. Sikkerhetspolitisk så er jo nå på en måte holdningen i Europa gått fra NIMBY, not in my backyard, sant? Altså halvparten av den grønne hydrogenen som Tyskland forutsatte de skulle få i 2040, skulle jo komme fra Russland og Ukraina. Skulle ikke produsere så mye av det selv. Men da har det gått fra NIMBY til OIMBY, only in my backyard. Men der er jo noen som har de der backyardsene, sant? Som skal da plutselig få vindturbiner tett oppi, der er våtmarksområder, der vi skal ødelegge utsikten fra NIS hvis vi skal bygge offshore vind, og så videre og så videre. Så dette tar tid, og det er ikke Brussel som bestemmer. Det er myndighetene i de enkelte landene som bestemmer. Så kan vi få ned energietterspørselen gjennom effektivitetstiltak eller andre tiltak. Det, for det første, er alltid vanskelig. I hvert fall er energieffektivitet et av de viktigste tiltakene som man peker på nå, er at vi må senke temperaturen til vinteren i hjemmene våre med 1 grad. Da er vi tilbake igjen på det nivået Tyskland hadde før energivende. Så temperaturen har gått opp med 1 grad. Så det er da 80 millioner beslutningstakere i Tyskland som skal gjøre, og så videre. Og tilsvarende andre tiltak som selvfølgelig har konsekvenser, det å stenge industriproduksjonen i Tyskland er alvorlig. Arbeidsledighetsmessig, vekstmessig, inntektsmessig. All overgang her kommer til å ta tid, koster mye. Ledetiden er rekordlange, som jeg har sagt. Det er veldig stramme markeder, og de øker prisene og kostnadene på dette. Så vi må også være forsiktige, vi som aktører da, som skal levere energi og ønsker å gjøre alt vi kan. Vi må jo også være forsiktige med å være tydelige i budskapet. Hvor mye kan vi levere nå? Hvor mye kommer det til å koste? Hvilke rammebetingelser må vi ha? Må vi tro at vi har i 2030 for å kunne love Europa mer energi? Ja, tenk om verden er snudd på hodet igjen i 2030, da, så er det plutselig helt andre rammebetingelser som kommer akkurat da vi kommer med den nye energien ut i markedet. Så hvilke langsiktige kontrakter kan jo bli på moten igjen her, både hos kjøperne og selgerne. Russland oppdager jo nå at de har energi. De kommer til å få store problemer med å opprettholde tilbudet, fordi at alle leverandører, de internasjonale leverandørindustrien er jo på vei ut av Russland. De har mistet et marked. Hvor mye energi klarer de å levere, og hvor skal de levere det, når ikke de klarer å levere til Europa. Noe av det kan komme ut i globale markeder, enten på kjøl med olje, litt mye mer tungvint hvis du må skifte om til å seile lenger fra Finskebukten før du kan bytte om til supertankere, for de kan ikke du ta inn i Finskebukten. Så det tar litt lengre tid og sånne ting. Hva kan de få ut andre veier til Asia og så videre? Og på gass så er det jo eventuelt mer russisk LNG, det har de planer på, det kan ta lengre tid. Eller så må de bygge nye rør. De kan bygge noen tusen kilometer med rør, så kan de frakte den vestsibirske gassen til Kina. Men vil Kina ha den? Kanskje den gassen kommer ut i markedene akkurat når vi har nye leveranser på LNG fra USA. Hva gjør det med de globale markedene akkurat da? Så det er det at vi tror jo det kommer nye LNG-prosjekter både i USA og potensielt i Qatar. Det tar noen år. Det vil jo da i utgangspunktet bidra til å redusere den stramme balansen, om du vil, i verdens gassmarkeder om noen år, 4, 5, 6 år. På den andre side så er det noen LNG-prosjekter i Russland som ikke kommer til å bli levert, og det bidrar jo da til å stramme det i forhold til det vi trodde. Vi trodde det skulle komme en god del LNG ut av Russland om 4-5 år, det skjer neppe nå. Så hva gassprisen blir i 2027-2028 i denne situasjonen er veldig usikkert. Så dette er en alvorlig situasjon. Ikke bare på grunn av krigen, men også på grunn av energisituasjonen i Europa. Den er en konsekvens av troen på globalisering,
troen på sikre leveranser fra all over the place. Det å ikke produsere all energien selv, som jo er ineffektivt og kostnadsineffektivt, men mer sikkert. Det er også en konsekvens av at det er ikke et alternativ å bytte ut russisk gass med vind i Nordsjøen når det ikke blåser. Så energiomstillingen må ta høyde for systemeffekter, at vi trenger elektrisitet 24 timer i døgnet, 365 dager i år, og da må du bygge dobbelt kapasitet. Enten for eksempel ved å frakte solenergi fra Spania til Tyskland, da må vi bygge, om ikke monstermaster, så i hvert fall monsterlinjer gjennom Pyreneene, de finnes ikke i dag. Eller med større grad av elektrisitetslagring, da kan vi begynne å snakke om at vi kan erstatte russisk gass med fornybar elektrisitet. Så vi har en teknologisk tilbudsusikkerhet, i tillegg nå til en geopolitisk tilbudsusikkerhet. Og så har vi ikke tenkt, har europeiske politikere sett bort fra at vi må ha mye mer lager, og så videre, og så videre. Så just in time, delivery of energy, har vi sluttet å snakke om, tror jeg, i hvert fall i Brussel for tiden. Kjempeutfordring, så får vi se. Takk for så langt oppmerksomheten. Tusen takk. Da lurer jeg på om vi skal ha et lite sceneskifte her. Erik, bare bli sittende og være her oppe. Tusen takk. Får du heist opp dette, så skal jeg flytte frem disse stolene. Og så inviterer vi Jakob og Kjetil og... hva? Jeg står bare. Jeg kan bare stå her. Det er ikke greit. Og Marie... opp til å sitte her. Og så kan jeg stå her. Og så må vi få på litt lys på disse. Det er dunkelt nok landskapet. Så må vi ikke... Eller, ja. Ok. Det var mange ting her, Erik. Men jeg tenkte... Hvis vi tar det slik jeg forstod det i programmet, Jakob. Jeg starter med deg. Fordi nå hørte vi at... Europa, det er veldig vanskelig. Men det er også noe med at det som er politisk ønskelig har en tendens til å bli gjennomført selv om det er veldig vanskelig. Og egentlig det energivendeprosjektet er jo også et historie om et politisk ønske som viser seg å være vanskelig å gjennomføre. Men Jakob, en grunnverdi her er jo egentlig hvor lenge vil denne krigen vare? Hvor lenge sitter dette regimet i Russland? Og hvordan vil Russland agere i denne posisjonen? Jeg tenker vi må liksom si et par ord om det også. Jakob? Ja, la oss begynne med et begrepp som er veldig viktig i en slik sammenheng som vi diskuterer i dag, som ikke ble nevnt i Erik sin presentasjon. Det er et begrepp som omtales gjerne som gjensidig avhengighet, fordi dette handler i utgangspunktet om resultatet fra gjensidig avhengighet, ikke sant? Over de siste 50-60 år har vi bygget et system, energisystem i Europa som har gjort oss veldig avhengig av Russland. Russland står for bortimot 40% av gassforsyning, en fjerdedel av oljeforsyning, nesten halvparten av kull som EU må importere, kommer fra Russland. Men når man sier gjensidig avhengighet, så betyr det at det er ikke bare Europa som er avhengig av det som kommer fra Russland, men Russland er også veldig avhengig av det som Europa genererer i den andre retningen. Det vil si på den ene siden så ser vi gass flytte gjennom disse ledninger fra Russland til det europeiske markedet, men den andre veien går det masse penger. Russland har gjort seg også veldig avhengig av å få tilgang til det europeiske markedet, rett og slett. Bortimot 70-80% av den gassen som Russland eksporterer må komme til det europeiske markedet, og Russland er et spesielt energidyr. Russland produserer to ganger mer energi enn det de trenger for å dekke sine egne energibehov. Det betyr at halvparten av den energien som Russland produserer må finne veier til andre markeder. På oljemarkedet er et globalt marked, så Russland kan frakte oljen sin
hvor som helst, men på gassiden så har Russland gjort seg veldig avhengig av å få tilgang til det europeiske markedet, fordi Russland må eksportere bortimot en tredjedel av den gassen de produserer. 70-80% av den gassen som de eksporterer har tradisjonelt sett gått til det europeiske markedet, og Russland har ikke infrastruktur som vil gjøre det mulig å sende denne gassen til andre markeder. Og når man må plassere bortimot 200 milliarder kubikkmeter gass på det globale markedet, så er det ikke bare, fordi man må for eksempel ha en rørledning som skal koble disse felt i Vest-Sibir til det kinesiske gassmarkedet. Det har ikke skjedd, det kommer ikke til å skje veldig fort, og det kommer til å koste masse penger. Så det er det bildet, og Russland har gjort seg avhengig ikke bare av å få generer disse inntekter fra salg av gass, olje og kull til det europeiske markedet, men også russiske statsfinanser er helt avhengig av å få tilført disse penger som kommer fra produksjon og handel med energi opp til nylig var det slik at bortimot 50% av russiske statsinntekter kom fra petroleumsektoren. Nå er den andelen redusert til 40%, men det er fortsatt masse penger. Så vi kan forestille oss at det vi kjøpte fra Russland var med på å finansiere en del prosjekter som har skapt etter hvert problemer for oss, fordi hadde det ikke vært for disse store energiinntekter som kommer fra handelen med Europa, så hadde Russland ikke vært i stand til å modernisere sine væpnede styrker, til å styrke stabiliteten til det sittende regimet, og så videre og så videre. Så vi må se denne gjensidige avhengigheten som skaper problemer, ikke bare for Europa, som må riktig nok finne seg til rette i en energi i verden, men også for Russland. Og for Russland er det også viktig å få tilgang til disse markeder, fordi det sikrer også ikke bare den økonomiske velferden, men også regimets stabilitet. Og når man diskuterer sanksjoner mot russisk energisektor i dag, så er det tre ting man prøver å oppnå. Når man snakker om sanksjoner, så er det i utgangspunktet tre ting som skal skje. For det første så prøver man å signalisere noe, ikke sant? Man sier at vi innfører sanksjoner fordi den politikken dere fører, den krigen dere har satset på i forhold til Ukraina, er noe vi misliker, og vi mener at det er ikke riktig å gjøre, ikke sant, i dagens situasjon. Men så har disse sanksjoner også en annen målsetning med sanksjoner. Man prøver å tvinge den aktøren som vi innfører sanksjoner mot til å endre kursen, den politiske kursen, ikke sant? Så vi innfører sanksjoner fordi vi tror at når Russland begynner å felle negative konsekvenser av disse sanksjoner, så skal Putin endre sin mening om hva som er viktigst. Er det slik at å vinne krigen i Ukraina er det viktigste, eller er det å sikre Russlands langsiktig på en måte utvikling som er det viktigste? Så han må også endre sitt strategiske kalkulus, rett og slett, ikke sant? Og så hvis det ikke fungerer slik vi ønsker det, så er det også noe som skal begrense Russlands evne til å føre denne krigen, ikke sant? Fordi når vi stropper disse inntekter som kommer fra salg av olje, gass og kull til det europeiske markedet, så vil Russland ha mindre penger til å drive med denne krigføringen, og vil måtte tenke ikke en gang, ikke to ganger, men tre og fire ganger før de skal satse på å eskalere denne krigen. Så der, kan jeg bare avbryte på det siste? Bare tenke, hva har skjedd etter at EU sa repower EU? De ønsker å redusere sin avhengighet av russisk gass. Russland sitter nå og ser på, sikkert på samme måte som vi sitter og ser på det, at Europa er genuint opptatt av å prøve å komme ut av gass. De leter etter alle krinkler og kroker for å gjøre det, inngår disse avtalene. De er på en måte på vei ut av det. Det er nesten uavhengig av sanksjoner her. Det er ikke en sanksjon. Det er på en måte å redusere denne avhengigheten. Hvordan ser dette ut i og så ser vi jo selvsagt at noen har tatt livet sitt eller blitt drept i russiske energiselskap, men hva skjer? Bare veldig kort, er det på radaren til Putin, eller snakker han om det? Har han nevnt noe om dette? Hvordan ser han på det? Endrer det adferden hans, altså, uavhengig av Ukraina-krigen?
Foreløpig er det ikke noe tegn til at det endrer hans oppførsel. Russland riktignok har hatt flere tiår på å forberede seg på at tilgangen til det europeiske gassmarkedet kan bli redusert, fordi EU har vært veldig åpen med den tanken om at på lang sikt så skal man fase ut alle fossile brensler fra det europeiske energimarkedet. Russerne visste om det, det var ikke noe hemmelig, ikke sant? Så de hadde litt tid til å forberede seg, men den beslutningen om å stoppe tilførsel av russisk olje, gass og kull til det europeiske markedet kom som en viss overraskelse. Og det viser bare at Russland, Putin, som var den, sannsynligvis den personen som tok denne beslutningen om krigen nesten egenrådig, baserte denne beslutningen på et feilt grunnlag, fordi han trodde kanskje at det ville skje akkurat det samme som skjedde etter Georgia-krigen, ikke sant, at EU skal bli litt i tvil om det er riktig å samarbeide med Russland. Etter 6 måneder så skal man gå tilbake til business as usual. Også det som skjedde etter 2014 kunne styrke Putins på en måte overbevisning om at det ville fungere slik, men nå har EU vist et stort samhold, har innført sanksjoner, har gitt politisk støtte til Ukraina, men ikke bare det, de har også satset på et slags reelt våpenstøtte til Ukraina, som har endret situasjonen på bakken i en veldig stor gata. Putin må sannsynligvis bruke litt mer tid på å forstå at dette kan endre, dette må endre hans strategiske kalkulus, og det er det som er i fart kanskje med oss i dag. Ok, så når jeg skjønner så har vi satt sammen panelet sånn at vi har en fra nærings, og så skal Jakob liksom dekke Russland, og så har vi Marie som egentlig skal si litt om Tyskland, for Tyskland er det viktigste markedet for russisk gass. Det kom en sånn tweet om at etter krigen, invasjonen 24. februar, så i løpet av et par dager så har Putin endret alliansepolitikken til de nordiske land og gjort Tyskland til å ikke lenger være et passivistisk land. Scholz gikk i forbundsdagen søndagen, et par dager etter invasjonen, og holdt en veldig viktig tale der han sa ikke bare energivende som har vært, men også en Zeitenvende. Marie, kan du si litt om hvordan ser det ut i Tyskland nå, og hva er kalkylen som gjøres i den nye tyske regjeringen? Ja, nei, det er jo riktig at det er jo veldig, veldig store endringer, og dagen etter at Russland angrep Ukraina, så sa jo også utenriksministeren, sa opp i dag har vi stått opp til en ny verden. Det er helt tydelig at det her preger altså hele den politiske og næringsmessige diskusjonen i Tyskland i utrolig stor grad. Det har jo også vært mye diskusjoner om hvorvidt man skal gå inn og hjelpe til militært. Og det har også forrige uke så var det en del intellektuelle som gikk ut med et opprop som ble sendt til regjeringen, hvor de ønsker at man ikke skal støtte med tunge våpen. Så det er veldig mye diskusjon rundt det også. Men en veldig intens debatt som har pågått etter krigsutbruddet har vært det her om Tyskland skal stoppe importen av russisk energi. Har virkelig blitt debattert opp og ned i debatter på TV og i alle aviser og så videre. Så hovedproblemet er jo, som ble nevnt her, avhengigheten av Russland. Og den avhengigheten har også økt de siste 10 årene. Altså, tilbake i 2012 så hadde Tyskland omtrent 40% russisk gass, som nå ved krigsutbruddet lå på 55%. Så man har jo hatt, man har fått denne Nord Stream 1 på plass. Man har jo bygget ferdig Nord Stream 2, som man da nå har stoppet. Så det er jo klart at de tidligere regjeringene har satt seg selv i en enda mer avhengig og sårbar situasjon.
Og så har vi parallelt med det her den pågående energivende, energiomstillingen, som Tyskland jo veldig kjent for. Men det som situasjonen der også er at den har på en måte saknet etter. Også det siste ti året, særlig innenfor sol, så har på en måte utbyggingen gått saktere. Og den nye regjeringen, som nå er en koalisjonsregjering med de grønne, med Arbeiderpartiet og med de liberale, de har jo da varslet nå at de skal snu dette veldig, med alle midler de har. Og da er jo selvfølgelig krigen en ytterligere påskynder. Men det er de grønne som nå har Nærings- og klimadepartementet. Men Maria, ja, de har også gjort noen studier. Ja. I Tyskland, som har forsøkt å beregne effektene av å gå ut av russisk gass. Ja. Du har sett litt på de. Ja, ja. Det er flere typer studier som kommer med litt forskjellige typer konklusjoner. Ja, altså det har jo vært, det er jo mange forskningsinstitutter og økonomer som har sittet og gjort forskjellige studier her nå. Og så er det jo klart at det er, industrien er jo en veldig stor motstander av å skulle stoppe importen på grunn av de umiddelbare konsekvensene. Så var det en amerikansk-tysk økonom som er basert i USA som kom ut med en studie relativt raskt etter krigsutbruddet, hvor de kom fram til at det ikke ville være så store tungtveiende virkninger for den tyske økonomien. De hadde et estimat på 0,5-3% nedgang i bruttonasjonalprodukt. Og den studien har jo fått mye oppmerksomhet, men også veldig mye kritikk. Så har det vært andre studier, blant annet fra det tyske instituttet for næringsforskning, DIV, i Berlin. De estimerte 3% nedgang. Men nå nylig så kom det altså en stor studie som er forfattet av et stort konsortium med altså flere tunge økonomiforskningsinstitutter. Det er Leibniz-institutt, som både er i München, Halle og i Essen, og så er det også det her DIV og ja, en rekke som er veldig, veldig sånn renommerte vitenskapsfolk. Og de sier at en umiddelbar stopp vil føre til en større resesjon. Altså, du vil få et fall på omtrent 5% i bruttonasjonalprodukt. Du vil riktig nok få, de estimerer at over i 2022 og 2023 så vil du ha en tilbakegang på, altså du vil ha en negativ vekst på 2%, men i et basisscenario hvor du ikke kutter, så forventer man en vekst på 3%. Sånn at det er liksom, det er differansen du må se på, altså egentlig så ønsker man jo en vekst, som er det naturlige. Sånn at, og i tillegg så vil altså energiprisen selvfølgelig gå opp ytterligere, så det er altså noen bransjer blir truffet hardere enn andre. Okay, men tyskerne debatterer, de ser kostnadene, men hva er retningen egentlig? Tyskerne står fortsatt ved planen om å redusere avhengigheten av russisk gass. Ja. Det er konsekvensen uansett av, ja, det vi ser, ikke sant? Altså jeg tror at sånn som det ser ut nå, altså det er lite bevegelse mot en full stopp i morgen på gass. Altså nå har jo Tyskland sluttet seg til oljeembargoen. De har allerede vedtatt kullembargoen. Og men på gass så har de jo sagt at de kan bli uavhengige om cirka 2 år. Og det ser ut som det er veldig sannsynlig at de holder seg til det, for ellers så er det på en måte, da må de på en måte, hvis de skulle stoppe da, så må de rasjonere på olje og kull, så kan de kompensere, selv om det også er dyrt og det er vanskelig.
Men for gass så vil en umiddelbar stopp bety at du må rasjonere, og da må du faktisk stenge ned industri midlertidig. Og så driver tyske ministre og reiser til Norge for å få avtaler om gass. De reiser til Qatar for å få avtaler om gass, og de inngår avtaler om regassifisering eller forskjellige sånne type LNG-fasiliteter. Så de driver og planlegger og gjør aktive steg for å realisere den målsettingen. Kjetil, over til deg. Du er jo en som følger Brussel godt. Du er også ofte flink til å avkle det som er bare prat i Brussel, og det som er faktiske hendelser i liksom, vedtak. Og, liksom, så hva er din vurdering egentlig av liksom, dette veldig radikale endring? Det er åpenbart, men samtidig, hva er liksom viljen i dette, evnen til, til samhold? Hvordan ser du liksom din lesning av Brussel-miljøet på dette? Slik at fra start så har jo samholdet innad i mellom EU-landene vært mye større enn det det ble spådd på forhånd. Det ble jo spådd at dette kunne knekke ganske kjapt når man skulle ut og innføre sanksjoner, for eksempel. Det har holdt inntil nå. Nå tror jeg med den sjette sanksjonspakken som er på gang nå, så begynner man å nærme seg et slags smertepunkt. Det er også et paradoks med olje og gass her, altså fordi det er gass som betyr mest for EU. Det er mest smertefullt å bli, hvis det skulle forsvinne. For olje så er det regnet litt på det og sier at det vil føre til en viss nedgang, men ikke mye, for det kan erstattes. Mens det på den andre siden vil ramme Russland hardest, fordi at de har mye større inntekter fra olje enn fra gass. Frykten er jo da at hvis de da blokkerer all oljen, så vil russerne svare med å skru av gassen, og da har du liksom det radikale scenarioet brått over natten på gang. Situasjonen akkurat nå er at de forhandlet om denne sjette sanksjonspakken skulle ha den ferdig i helgen. Det gikk ikke, fordi at særlig Ungarn satt seg på bakbena. Så i går kveld var Angela Merkel på en liten kjapp tur i Budapest, men twittret i dag morges at samtalene går fremover. Og det er vel et møte akkurat nå omtrent, tror jeg, mellom EU ambassadørene. Men så har det skjedd en annen interessant ting, fordi det var jo tenkt også å innføre en blokkering av oljetransport. Altså plassere dem i omtrent samme rolle som Iran, og slik at alle kunne som var borte i dette ville flykte fra det, gjøre ting veldig vanskelig for russerne. Og det var en del selskaper som begynte allerede å trekke seg ut og ikke ville transportere den oljen. Men det var rett til i går. Og så plutselig, og jeg skjønner ikke at ikke kommisjonen så den komme, så sa Hellas og Malta og Kypros nei. Du hører liksom Jon Fredriksen og Frontline ligger bak der. Dette her har han drevet med før. Og argumentet er at hvis ikke vi gjør det, så er det noen Hongkong-kineser eller noe sånt som gjør det. Altså, shipping er shipping. Skulle problemet være, så flytter det vel hele selskap og flagg og sånt et annet sted også. Men, så det er borte. Rett over natten. Når det gjelder da disse andre landene, de som henger igjen, det er da Ungarn først og fremst, men også Tjekkia, Slovakia, og så vil Bulgaria være med, de vil ha lengre utfasingstid på oljen. Fra tre år til Ungarn vil vel ha det for evigheten. Men tipset, jeg var i Brussel på fredag, og da var i hvert fall holdningen at dette kommer nok til å gå gjennom, i hvert fall nå, men igjen, du begynner å nærme deg en smertegrense for hva nasjonalstatene vil være med på, fordi at smerten blir så stor ellers. Bare en sånn ting. Altså, det er en diskusjon om sanksjoner. Og så det andre diskusjonen er på en måte om det lange løpet. Og det kan knyttes til European Green Deal og fremskynding av et slags grønt skifte. Så jeg oppfatter at det ene diskusjonen er den sanksjonsdiskusjonen, som er egentlig litt annen.
Det andre som er mye mer radikal slags politisk vilje om at okay, vi skal redusere vår avhengighet av russisk energi. Skal ikke importere noe selv for det. Villig til å ta en kostnad for det. Så la oss se om hva som er praktisk mulig. Men så nevnte du dette kontraktsmessige forpliktelsene. Kan du si bare veldig kort, hva er du, sikkert uten at du kjenner alle detaljene i disse kontraktene, men hva er en vanlig type kontraktsmessig forpliktelse? Du sa at Europa, mange europeiske land sannsynligvis sitter inne i lange kontrakter til 2035. Hva er liksom... Ja, noen av de, altså det er jo mye mindre volymer da, langt frem på det. Disse kontraktene går jo ut på tid. Men en del av disse kontraktene som fremdeles eksisterer er jo slik at du må betale enten du mottar gass eller ikke. Altså du nominerer jo gassvolymer, du bestiller gass. Og så betaler du. Og hvis du ikke bestiller gass, så må du betale likevel. Det som heter take or pay, de er der noen av. Og det betyr jo at hvis du skal, så kan du stille spørsmål med om den forpliktelsen vil opprettholdes i den nåværende situasjonen. Men det betyr at på marginen så må du da, hvis du skal skaffe deg gassen et annet sted, i stedet for å ta den russiske gassen, så må du likevel betale, så må du betale dobbelt. Er det ikke rundt 30-40% som krysser 2030? Ja, jeg har ikke de volymene. Det noen i Brussel vet nok mer om det enn jeg, for jeg har ikke innsikt i kontrakten med Gazprom. Men det, så det er jo en side ved dette. Det andre som jeg har lyst til å kommentere på er jo også, altså, er det noen som, her kjører vel alle elbil eller sparkesykkel eller sykkel, og det gjør jeg også, men oljemarkedet er ekstremt stramt også. Dieselprisene i Norge er vel nå 3-4-25 kroner literen, og det samme, og diesel er viktig, og diesel importerer vi direkte fra Russland. Det er ikke bare, vi importerer ikke bare råolje i Europa fra Russland, men også raffinerte produkter. Sånn at den forestillingen om at vi kan klare oss mer uten olje enn gass, den er i hvert fall sesongavhengig, for gass er ekstremt viktig på vinteren, som kilde til varme og kilde til elektrisitet. Olje er veldig viktig på sommeren når vi skal kjøre på ferie. Eller, jeg har allerede sett utslag, om det er skyldes dette eller ikke, men altså, sjekk flyprisene utover sommeren nå i forhold til for noen uker siden. Altså, jet fuel, altså flybensin og sånne ting, kan bli veldig dyrt i en situasjon der oljemarkedet er globalt. Ja, der er olje, og der er, hvis noen åpner opp for at Iran skal begynne å levere olje, så bedrer vi balansen litt. Men der er store leverandør- eller forsyningsproblemer fra Libya, fra Nigeria. Nigeria har ikke klart å oppfylle kvotene sine i OPEC Plus på lenge. Det er veldig lite ekstra produksjonskapasitet i de landene som egentlig har produksjonskapasitet, nemlig Saudi-Arabia og Forente Arabiske Emirater. Vi har jo en råoljepris på over 100 dollar. Så det som er, og amerikanske skiferoljeprodusenter har ikke vist noe særlig tegn til å øke sin vilje etter å bore, nå til tross for at de nå har reddet balansene sine gjennom fjoråret, og er i stand til å ta opp lån og begynne å bore skifer igjen. Så oljemarkedet er veldig stramt også, og det å klare seg uten russisk oljeimport og russiske oljeprodukter er heller ikke enkelt, og i hvert fall ikke når du går inn i sommersesongen. Så det du kan si, det som er det spesielle med gassen, er jo for det første at den er stor, og du er så avhengig av det for det som, i Tyskland er jo en stor industrinasjon. Altså varmekomponenten, og gass inn i industriproduksjonen, gass inn i oppvarmingssegmentet, og gass inn i kraft, som er altså en tredjedel av den europeiske gassen brukes til å generere elektrisitet. Så gass er veldig viktig for store deler av økonomien. Det er veldig viktig for at ikke vi skal fryse ihjel nord for Paris om vinteren. Mens olje er vi da, også er det selvfølgelig den siden ved gassen at vi er veldig avhengig av ett land. Men på den andre siden er vi også avhengig av olje. Transportsektoren stopper sånn. Sant? Altså, hele transportsektoren med unntak av 16% av den norske bilflåten er jo avhengig av olje. Og det stopper over natten. Og hvis ikke transporten går, så hjelper det ikke om gassen fortsetter å produsere industriproduktene i Tyskland, for de får det ikke ut til markedet. Dette er en problemstilling begge eier. På den grafen din så hadde du at på dette scenariet for å komme ut av russisk gass, så hadde du 41% var knyttet til, eller 41 enheter var vel, som var knyttet til demand destruction. Ja, 41 BCM. Ja. BCM. Ja. Og har dere eller noen sett på, for det er jo det som liksom raskest oversettes til politisk protest. Ja. For jeg tipper det handler om nedlegging av fabrikker, stoppe produksjon, arbeidsløshet, etc. Hvordan vil de 41 BCM fordeles geografisk? Vil de alt vesentlig være knyttet til Tyskland, eller tenker man at det vil være jevnt over fjerda? Dette er jo en av de, det er jo sannsynligvis derfor vi begynner å nærme oss et punkt hvor
hvor det som har vært en veldig positiv side ved det altså den vestlige reaksjonen er jo evnen til å agere i fellesskap etter krigen mot en veldig synlig og akutt og nær fiende. Og da er det ikke bare EU som har reagert sammen, men også EU og USA. Og det er helt åpenbart enklere nå enn hvis Trump hadde vunnet valget, sant? Altså i den fellesskap. Nå nærmer vi oss et punkt der enkeltlands interesser, og dette er det Putin også tester når han stopper gassleveransene til Polen og Bulgaria. Det er ikke for å ramme Polen og Bulgaria, men det er for å sende noen signaler i retning av at dette kan jeg også gjøre med Tyskland. Sant? Og vi nærmer oss en grense for enkeltlands interesser, hvor man må begynne å ivareta dette. Det var noen nyheter i dag om at Tyskland nå diskuterer internt rasjoneringsplanene. Hvem må kutte først? Og det er jo da internt i Tyskland, det er politisk vanskelig, og så kan du tenke deg mellom land. Og på vei inn her så fant jeg jo et paper som argumenterer for at, hvor det også er noen tyskere forskere som har skrevet, altså hvor du argumenterer for at dette må jo EU ta fatt i nå, du må lage da landspesifikke fordelinger av de eventuelle konsekvensene. Sant? Og det er jo da industriproduksjonen må ned, sant? Altså til slutt, og så er det jo når du ikke tør å bruke prismekanismen fordi at det blir for dyrt, så må du ha andre rasjoneringsmekanismer. Da må du ha køordninger, og da er det jo i mange land lett å si at da er det industrien vi kutter først, fordi at husholdningssektoren må faktisk få energi. Men så begynner det jo, hvor dyr skal bensinen være for at du skal få lov å kjøre bil? Og så nærmer vi oss en vinter igjen, og da er det oppvarmingsmarkedet. Sant, som er en, og der er det, dette er mat for gule vester og intern politisk uenighet, både internt mellom land i EU, for ikke å snakke om by- og landproblematikk, sant? Altså, er det sykehuset i Molde eller sykehuset i Kristiansund, Ulf, som skal miste elektrisiteten først hvis vi må rasjonere til høsten? Kristiansund er vel lagt ned allerede? Ja, det er vel allerede lagt ned, så da er den problemstillingen løst. Ja. Men du nevnte dette med, i ditt bilde så er ikke energieffektiviseringen noen større ting, og fornybare ikke kort, heller ikke. På kort sikt. Men liksom, hvor raskt kan man få opp energiforsyning fra andre energibærere, vær seg sol, vind, hydro eller eventuelt atom? Altså det viktigste du kan få til med atom er jo å la være å legge ned. Fordi at det å bygge ny atomkraft, det har vi nesten ikke gjort i Europa på 40 år, med unntak av så vidt litt i Finland og de holder på i England. Det er litt sånn som vannkraft i Norge, vi har heller ikke bygget så mye av de siste 40 årene. Så det å la være å legge ned er jo det, den ene, og det er det noe vi kan gjøre, men noen av disse, spesielt de tyske atomkraftverkene, har jo vært forberedt på nedstenging så lenge at de heller ikke har vært vedlikeholdt på den måten de bør, og da må de stenge. Så noe kan du få til der. Så er det noe med skalaen i dette. Ja, vi kan bygge mer fornybar elektrisitet, det tar tid, kommer nok til å gå fortere nå enn ellers, men det er jo ikke finansiering som det er mangel på, det er mangel på prosjekter. Så hvor er de landområdene, eller da havbunnsområdene i Frankrike, som nå er blitt gjort åpent tilgjengelig siden 24. februar? Der er jo ingen av de. Så dette tar for lang tid. Det har tidligere tatt 5 til 8 år å bygge en kraftlinje mellom Nord- og Sør-Tyskland. Så det blir det sannsynligvis en bedring på. Og så er det noe med skalaen her. Sant? Altså, Norge, og det vi kan gjøre, er jo sånn, og det har vi allerede gjort, og vi gjør mer av det, sant? Altså, vi tar ut gass der det er mulig, noe raskere, gitt at vi har prosesseringskapasitet på Kårstø og Kolsnes og kapasitet i røret. 1,4 BCM, altså vel 1% av den norske produksjonen, tar vi jo nå ut ekstra på Oseberg og Heidrun i utgangspunktet. Vi har fått lov å gjøre det. Det går litt utover oljeproduksjonen langt ned i veien. For det er optimalisering på feltene. Ja, og det er ressursforvaltningsregimet, det fantastiske regimet vi har i Norge, som gjør at vi passer på at ikke vi senker trykket for mye i de aller fleste feltene på norsk sokkel har både olje og gass i seg, og da er det sånn at du må ta ut oljen først, og så bruker du gasset til å opprettholde trykket så lenge som mulig, for å få ut så mye olje som mulig. Hvis vi tar ut gass for tidlig, så mister vi oljeproduksjonen. Ikke nå, men i slutten av feltets levetid. Men det har vi nå fått lov til å gjøre, fordi at gass er så viktig. Sant? Men 1,4 BCM, som er det vi tar ekstra, det er altså 1% av Norges gasseksport. Så bygger vi nå verdens største offshore vindpark i England. Den heter Dogger Bank. Hvis vi skulle gjort om den elektrisiteten til gass for å erstatte norsk gass eller russisk gass, så måtte vi gjort det via elektrolyse til hydrogen. Og hvis vi er heldige, så får vi da levert 1,4 BCM tilsvarende energi
fra verdens største offshore-vindpark. Så hvis vi skal erstatte russiske volymer med grønn hydrogen fra fornybare parker, så må vi i morgen bygge 100 Doggerbank. Så det er noe med, altså det er noe med størrelsen her. Så ja, vi skal gjøre masse av dette. Og, og hvis myndighetene lar oss forlå, da er det ikke Brussel som bestemmer. Sant? Da er det Paris og Madrid og Berlin. Kom an, kom med prosjektene. Og så må vi vente til kineserne åpner havnen i Shanghai for å få levert et gram med stål. Eller en vindturbin. Eller en microchip. Og en del av microchipene skulle jo komme fra Ukraina, så, og det kommer jo ikke nå. Sant? Og det er derfor Skoda har, og Volkswagen har ekstra lange køer på sine elbiler. Da. Jeg visste at dette seminaret skulle være svart sin, men det høres ikke bra ut. Kjenn til. Ja, jeg tror nok dette får politiske, langsiktige konsekvenser også i EU. Altså at du forsterker den tendensen du har sett gjennom pandemien, og her med denne mer overføring av makt tilbake til kommisjonen, altså etter at du tidligere hatt en periode hvor det har vært Europaparlamentet, litt andre sentre som har fått mer innflytelse, så behovet både for å bygge opp et nett, altså for en sånn europeisk gass, olje, kraftnett og denne grønne satsingen, at vi ser en fortsatt forskyvning i den retningen, for vi har ikke så mange, eller de har ikke så veldig mange alternativer til å gjøre det, så sånn sett så vil vi se en slik forskyvning, ja. Marie, hvordan alt det vi hører her nå om vanskelighetene, vil Tyskland fortsatt stå på det i denne visjonen sin? Altså du sier det kan koste 5%, selv om tysk økonomi skulle vokse kanskje tilsvarende, så betyr kanskje de nuller seg ut disse effektene, men er Tyskland villig til å ta denne kostnaden? Ja, altså de sier jo at det her alternativscenariet med den veldig skarpe tilbakegangen, det er jo ved en kutt umiddelbart. Og på lang sikt så vil faktisk effekten jevne seg ut og nærme seg basisscenariet. Både fordi de ser for seg at de må fase ut russisk gass uansett på lang sikt, og fordi at energiprisen vil fortsette å være veldig høy. Og en veldig høy energipris på grunn av en knapphet vil bety egentlig en helt ny virkelighet for Tyskland som industriland, og også for forbrukere. Jeg tror at nøkkelen her blir altså utbyggingshastigheten på fornybart, på energieffektivisering, hvor raskt kan man faktisk omstille seg. Og det er selvfølgelig noen flaskehalser her, som altså materialer og også noe produksjonen, ikke sant? Europa har jo også gjort seg sårbar for eksempel innen solenergi, fordi man har på en måte gått med på å outsource veldig mye av produksjonen av solceller til Asia og Kina. Til tross for at man på 2000-tallet hadde en veldig stor solindustri, da, særlig i Tyskland, men også i Europa. Men jeg synes at det er veldig viktig å huske på, for det kom ikke så tydelig fram i presentasjonen, at kommisjonen har jo nå foreslått å øke fornybarmålsetningene. De foreslår 45% fornybar andel innen 2030. Og selvfølgelig i 2020 så hadde vi 22% i EU. Så altså det er faktisk en dobling i løpet av 10 år. Er det realistisk? I Tyskland så foreslår den nye regjeringen nå å ha en 100% fornybar kraftforsyning i 2035. De skal opp til 80% i 2030. Det er ikke en dobling, for i dag ligger den på godt over 50%, men det er likevel en veldig sånn, en stor innsats. Så må man si da, ok, men sammenlignet med det å liksom skulle kutte ut importen da, og det å finne nye leverandører. Nå skal de bygge LNG-terminals i Tyskland veldig, veldig, veldig hurtig. Altså jeg tror at
Man er nødt til å i hvert fall se muligheter og tenke optimistisk da, og prøve på en måte å prøve å gjennomføre det. Og det er jo også på grunn av klimautfordringen. Ok, nå åpner vi salen sånn at folk kan stille spørsmål her. Så vi, har vi en ekstra mikrofon, Åsmund? Ja, den har kommet her nå. Så vi starter to her foran, og så bak deg etterpå. Petter Nore. Tror du må sette på mikrofonen, kanskje? Eller, de gjør, er den på? Ja, det er den på. Er den på. Eirik, det tar 10 år å bygge en rørledning fra Vestsibir til Beijing. Hvor lang tid tar det å bygge en ny rørledning fra Barentshavet til å koble opp mot nettet lenger sør og utvide det nettet? Altså er i det hele tatt det å bygge nye transportledninger inn mot Europa, er det i det hele tatt realistisk i din verden? Og er det noen andre steder på norsk sokkel som på en måte har noen hemmelige gassressurser altså, som man kan peke på som du tror kan ligge kanskje nærmere i løypa når det gjelder å levere mer norsk gass? Ja, altså, vi har jo, for det første så er det jo sånn at det går jo mye raskere å bygge et nytt rør fra Barentshavet hvis vi har ressurser tilgjengelige der som gjør det mulig. Det er jo det som er utfordringen, at det har vi ikke, eller ressursene har vi, men vi har ikke påvist nok reserver i store nok ansamlinger til å forsvare en stor nok investering til også å forsvare røret. Får vi mer gass i Barentshavet, så blir jo også, eller finner vi mer gass i Barentshavet, så blir jo også valget om du skal bygge, utvide kapasiteten på Melkøya da, til å bygge, lage mer LNG, eller bygge et rør, og det er jo en avveining. Og da må du jo koble deg på et stykke nede på Polarled eller Åska Transport. Det er ganske langt det også, men og så må vi ha ledig kapasitet i røret vi, og prosesseringsanleggene videre nedover, og det vil vi ha om noen år. Litt avhengig av hvor mye gass vi ellers nå finner, for vi finner jo nå relativt mye, men i små samlinger, i det som heter infrastrukturnære områder, altså der hvor vi allerede har felt, der hvor vi har rør, og så finner vi, borer vi ut horisontalt opp til 10-12 kilometer, og så finner vi mer gass, som da er raskere å sette i produksjon. Så, og der er det fremdeles potensial. Og så har vi noen større funn, som foreløpig ikke har vært vurdert som å være lønnsomme, som ligger i, også i Nordsjøen. Og som er kompliserte eller med lavtrykk. Eller, så, og det er klart at noen sånne kan jo komme, men det å forvente at Norge over veldig lang tid skal klare å holde en produksjon som er høyere enn det vi har i dag, er ekstremt optimistisk. Men hvis gode makter og rammebetingelser og letesuksess står oss bi, så skal vi klare å opprettholde dagens produksjon ganske lenge. Det er lenge, det er 10 år, 20 år. Ja, 10 år til eller noe sånt, sant? Altså, men det, da er vi avhengige av, for dette er noen store, Åsgard for eksempel, så noen store felt som går av plateau, altså som begynner å falle i produksjon i løpet av en 3-4-5 år. Og da vil vi jo ha ledig kapasitet hvis ikke vi da har fylt på. Og det holder jo vi og andre på med da. Ja, ja hei. Morten Soli, Nettavisen. Til Marie, jeg lurer på... Det har jo vært mye snakk om denne tyske nedleggelsen av kjernekraftverk. Jeg lurer på i hvilken grad det er en debatt i Tyskland nå. Altså alle vet jo det at hvis du hadde hatt den energien i markedet, så hadde jo det påvirket ganske kraftig på den energiprisen. Og så vil jeg tro skapt en mer, litt roligere, litt mindre panikk da, i Tyskland selv, og dermed ringvirkninger rundt om i hele energimarkedet. Jeg bare lurer på om det er, liksom, er det helt borte fra agendaen? Ja, altså det blir jo nevnt stadig vekk, og det er jo også noen som mener at man ikke skal legge ned, det er klart. Nå er det viktig å huske på at det er ikke veldig mye kjernekraft igjen nå. Altså det ble lagt ned 3 kjernekraftverk før jul, og så er det 3 gjenstående verk. Og så har næringsdepartementet, de har etter krigsutbruddet også gått ut og hatt en sånn vitenskapelig vurdering av om man kan fortsette levetiden på de. Og da var konklusjonen at vi mangler brennelementer, og vi mangler fagpersonal til å gjøre det, og at
det hele det lovverket rundt nedstengningen er så komplisert, og det å liksom skulle reversere det er veldig komplisert. Så jeg tror at... Er det mer komplisert enn å bygge ut all den fornybare energien som du trenger for å erstatte energien når gassen forsvinner i tillegg? Altså, det tyske næringsdepartementet har jo hele tiden, ikke departementet, men ministeren, de grønne, har jo hele tiden vært klar på at vi skal ikke ha atomkraftverk, vi skal ikke ha kjernekraft, vi skal ha fornybart. Og det skyldes jo også mangelen på sikre lagringssteder, som også er uavklart i Tyskland. Ja, men det skjønner jeg, det er jo et forståelig politisk standpunkt fra de grønne. Det er bare å lure på om denne situasjonen det hele tatt har påvirket det synspunktet. Altså, her hjemme har jo SV blitt for NATO. For sånn delvis, jeg tenker på sikkerhetssituasjonen, hele energisituasjonen, er det liksom ingen bevegelse? Det er jo debattert, det er ikke intenst debattert i øyeblikket. Jeg tror det også skyldes at bidraget til den totale kraftproduksjonen er såpass lite. Jeg tror det er rundt 60 TWh eller noe sånt. Dette vil være en mer interessant debatt i Frankrike fremover på grunn av størrelsen på atomkraft. Okay. Et lite spørsmål der. Tyskerne sier at de skulle sette av 2% av landarealet til vindmøller. Det kom i fjor høst. Det høres kolossalt mye ut. Altså, når du tenker på befolkningstettheten i Norge og hvor mye rabalder det blir med de få vi har her. Nå vet jeg ikke om havvind er inkludert i det der, men det er jo i hvert fall sånn at det er... Men vi har en del andre spørsmål her nå. Ja, på Frisvold, spørsmål til Eirik Værnes. Ulf Sverdrup hadde en interessant podcast med Jarand Rystad, hvor det kom frem at 40% av norsk gass brukes til reinitiering, altså Enhanced Oil Recovery. Hvor mye av den gassen kunne vært brukt til å erstatte den russiske gassleveringen? Også et lite tilleggsspørsmål. Etter Versailles-toppmøte så fikk kommisjonen ordre om å etablere en såkalt collective negotiation platform for å forhandle pris på gass med gassleverandører. Anser du at det kunne ha en effekt på gassprisen? Til det første spørsmålet så er jo om det er trykkstøtte eller økt utvinning. Men som jeg sa, vi felt som inneholder gass på norsk sokkel, de inneholder også olje i veldig stor grad, og vice versa. Og da må vi bruke gass eller noe annet til å opprettholde trykket for å sikre oljeproduksjonen. Og da er det er en avveining, og i norsk, veldig god norsk ressursallokeringsforvaltningstradisjon, så har vi vært opptatt av å få ut så mye, når vi først bygger noe, så skal vi få ut så mye som mulig. Og da må vi ta oljen først. Ja, og det er jo det, og det gjør vi jo nå opp til et punkt, og det får vi lov til, og vi foreslår noen ting, og vi får gjennomslag for noen ting, og rent kortsiktig og nåverdig betraktningsmessig for oss, så kunne det være en fordel å gjøre så mye som mulig av det. Så er det jo da grenser for hvor mye du kan gjøre av det, både i kapasiteten på plattformene, i kapasiteten på røret inn til prosesseringsanlegget og videre. Og så må vi ta hensyn til de langsiktige konsekvensene, og med en russisk oljeembargo også, så blir norsk olje om mulig enda mer populær også, sant? Og vi har noen fantastiske kvaliteter. Johan Sverdrup er perfekt i forhold til at den er omtrent identisk med Ural, altså den russiske kvaliteten, og så videre. Så der er det mange hensyn å ta. Når det gjelder markedsorganiseringen, og en felles innkjøpsorganisasjon, så det som jeg tror er utrolig viktig at man tenker på, det er jo at i en sånn situasjon som dette, så er det... Tendensen og faren for veldig raske beslutninger som kan ha langsiktige negative konsekvenser, det å demonstrere handlekraft, altså det å snakke om økte fornybarmål nå, i en situasjon der vi vet hvor vanskelig det er å nå fornybarmålene, er jo veldig lettvint. Det er jo de faktiske prosjektene som demonstrerer om du er på vei til de fornybarmålene eller ikke. Det å demonstrere handlekraft, gjøre ting som, en, ødelegger insentivene for nettopp sånne land som Norge, i å levere mer gass. Sant? Det må de passe på. Hvis du ikke lar prismekanismen virke gjennom verdikjeden, hvordan rasjonerer du da gassen mellom en Angro
altså en grossist, en agrohandler og en sluttkunde. Hvis de ønsker å skjerme kunden i Europa for effekten av høye priser, så er det andre måter å gjøre det på, men som kan være politisk mindre synlige, vanskeligere å gjennomføre, og de er landspesifikke. Sant? Så en innkjøpsorganisasjon, ja, den vil ha effekter, men noen av de effektene kunne også være uønsket. Hvilke signaler gir det om den fremtidige organiseringen av et marked for blått hydrogen, for eksempel, sant? Tilgang på infrastruktur? Så det må de passe seg for, også i forhold til å gjøre beslutninger som kan vise seg å ha dumme konsekvenser på lang sikt. Ja, og bare legge til at dette diskusjonen om Unified Buyer har jo vært fremme før også, og liksom har falt, det var fremme i 2016 og sånn også. Men, ja. Hva? Nei. Hallo, Astrid Mæland i VG. Vi diskuterer jo om hvorvidt vi kan klare oss ut av russisk gass, men kanskje nå snart om en vekk eller to, så kan det hende at vi ikke har noe valg. Kanskje det blir slik at Russland stopper leveransene til andre land også. Så da er spørsmålet, når forfeller de viktige kontraktene fremover? Hvilke land er det snakk om? Når det var snakk om Polen og Bulgaria, så sa jo dem at de betalte i dollar. Men Russland sa nei for at de ville ha i rubel. Hvordan foregår den diskusjonen i EU nå? Er det noen som vet noe mer om de store selskapene vil betale i rubler, om EU sier nei, om det er noe bevegelse i Brussel på det. Kanskje til Kjetil eller Jakob? Ja. Vi har diskutert om det vil være sanksjonsbrudd, altså å betale i rubler. De har ikke kommet til noe enighet om det, og det virker som det er skjøvet litt ned på både nasjonalt og delvis bedriftsnivå. Jakob, det er et veldig godt spørsmål. Spiller det noen rolle om det blir en sanksjon eller om Russland stopper gassen? Det er åpenbart, altså det viktige her, synes jeg er konsensus om at Russland må levere så lenge som mulig. Det gjør denne transisjonen lettest. Men Jakob, er det sannsynlig? Og hvordan vil det spille seg ut hvis det skjer sånn som Asim Mena tar opp? Når Russland har valgt å stoppe gassforsyninger til Polen, så var situasjonen slik at Polen var forholdsvis godt forberedt på det, fordi den langsiktige kontrakten med Gazprom går ut i slutten av dette året, så har Polen satset på å utvikle sin infrastruktur, som har gjort landet mye mindre avhengig av russisk gass. Opp til 5 milliarder kubikmeter kan importeres via LNG, som skal utvides til 7,5. Også har man bygget en interkonnektor med Litauen, som åpner også for litt import av gass via Klaipeda. Også har man satset tungt på dette Baltic Pipe-prosjektet, som skal også munne ut at Polen vil på et tidspunkt være stand til å importere bortimot 10% av den norske gassproduksjonen. Så landet er godt forberedt, og det kom ikke som en stor overraskelse, ikke minst fordi polaker har alltid vært veldig skeptiske til å gjøre seg alt for avhengig av energiforsyninger fra Russland, fordi de vet at med gassen og oljen så kommer det også en del andre ting. Jeg tror også at når vi diskuterer dette problemet med avhengighet av Russland og hva det kan koste i nedgang i BNP i Tyskland og så videre, så vi må se på det store bildet, ikke sant? Fordi et alternativ er ikke nedgang i tysk BNP, men hva slags økonomiske konsekvenser, for eksempel en stor krig i Europa ville få, ikke bare for Tyskland, men også for alle andre, etterslutt, ikke sant? Fordi det er på mange måter det som er litt av alternativet i dag. Hvis russerne lykkes med denne krigen i Ukraina, så kan man forvente at de skal utfordre også andre aktører, og det kan ha atskillig større økonomiske konsekvenser enn 2% nedgang i tysk BNP som følge av utfasing av russisk gass, rett og slett. Så det er også viktig å se det store bildet, ikke sant? At vi snakker om, hvis vi ser på hva som er blitt ødelagt av ukrainsk infrastruktur, man anslår at det er allerede ligger på 50-60 milliarder dollar, kanskje enda mer, ikke sant? Så det er også den dimensjonen vi må se, at vi snakker om et enda mer uhyggelig alternativ enn bare stopp i gass eller oljeforsyninger fra Russland. Ja, viktig poeng. Så Øystein Noreng. Du må jo si at dette er på en måte en fallitterklæring for EUs energipolitikk. EU har lovet vi skulle ha sikker, ren og billig energi. Det har vært gjentatt ganger. I dag har vi usikker rådyr energi
som er fortsatt er ganske ren, men mitt syn er at det er en risiko at kull kommer tilbake veldig mye, det blir nødløsningen, og da er også klimamålene veldig dårlig oppfylt. Men det som er problemet, det er EU måtte tenke på en litt langsiktig måte. Forsyningssikkerhet har fått lav prioritet. De trodde at all verdens LNG skulle komme flytende til Europa, og Europa skulle kunne velge. De trodde at fornybar energi var enkelt og lettvint. Altså tydelig har EU-kommisjonen ikke vært helt på topp i dette her. Og da er spørsmålet, hva gjør vi i Norge? Norge sitter her med et kjempemessig havområde. Det er 2 millioner kvadratkilometer. OD, det mener halvparten av det, 1 million kvadratkilometer, kan ha petroleumsførende bergarter. I Norge har vi holdt på å lete etter olje i snart 60 år. Det har vært boret til sammen 1200 letebrønner, og det er 20 i året. Det er dønn lite. Barentshavet har vi lett etter olje, ikke gass, som kanskje unner seg. Og det er plenty av muligheter. Norge kunne spilt en mye større rolle, men det vil vi ikke. Eller i hvert fall en del i det norske politiske stedet vil ikke det. Ta for eksempel Barentshavet. Hvis du ble funnet mer leting, mer funn, altså det er optimist, og da en ledning til gjennom Finland til Baltikum, og ta Europas marked fra nord. Dette kunne vi gjort. Det er ikke utredet en gang. Ok, takk. Leite mer, sette mer i produksjon og andre distribusjonskjeder. Ja, altså, hvis vi leter mer, så finner vi mer. Og så er det jo avhengig av hvor mye vi finner, hvor det ligger, og hvor dyrt det er å få det ut. Og så tar det lang tid, og så er det i hvilket marked vi skal ta det ut. Og så er det hvilke rammebetingelser og hvilke føringer man har på den type politikk. Da. Og det er jo, nå er det jo flere aktører som leter. Og så er det jo et viktig hensyn her at vi er jo alle i en situasjon der globalt sett så må vi få ned CO2-utslippene. Altså vi må adressere den utfordringen som er en ekstrem utfordring, men den er veldig langsiktig, og det er veldig vanskelig å gjøre noe med det i et energisystem som også vokser. Og vi har flere milliarder mennesker som er energifattige i dag. Vi er nå veldig bekymret for energifattigdommen i Europa. Vi er ikke like bekymret for den pågående, eksisterende og økende energifattigdommen i store deler av Afrika. Så hvis vi hadde vært like opptatt av det, så er det jo litt interessant om hva vi hadde gjort. Men da er det, hvilke signaler har norske myndigheter gitt om letepolitikken fremover? Det følger vi på, sant? Og så gjør vi våre vurderinger i hva som er lønnsomt, hva som er mulig og hva som er sannsynlig. Du kan ikke bare bygge et rør, du må ha ressurser eller reserver i den andre enden som er nok til det. Og der, sant, altså den politiske sammensetningen på Stortinget har jo også endret seg, sant? Og det er mer fokus på behovet for å redusere olje- og gassproduksjon i den sammensetningen av Stortinget vi har nå, enn for noen stortingssiden. Og så kan det ha endret seg de siste månedene, også fordi det skjer noe i Europa når det gjelder fokuset på behovet for rask energi. Men det som er også utrolig viktig er at Norge er verdens sjette største energieksportør, netto energieksportør. Så forholdet mellom den energien vi produserer og den vi bruker er vesentlig større enn i tilfellet Russland, som et eksempel. Hvis vi skal påta oss å levere enda mer, så må vi huske på at dette er langsiktige ting. Det er rammebetingelser som den verden vi skal levere denne nye energien inn i, som er nesten der ute hvor deler av Stortinget har sagt at de skal stenge sokkelen. Men jeg er enig i det, Eirik. Men samtidig, når Norge drar inn kanskje 100 milliarder nesten i inntekter i måneden, eller voldsomme inntekter, så tror jeg ikke nødvendigvis at Norge får sånn goodwill i forhandlingene med andre, selv om de selvsagt er betydningen av Norge. Kasper, vi er running out of time, så Kasper Sileski, som er fantastisk, han har kommet til NUPI nå, en ny kollega på NUPI, også ekspert på energi, så veldig bra i vår nye gruppe om geopolitikk og klima og energitransisjon. Kasper er en del av det teamet, sammen med Ida, den som har laget dette seminaret. Tusen takk, det var en spennende debatt. Jeg har et spørsmål. Når vi tenker om fornybar energi,
Da mener vi vanligvis vind og sol, men hva tenker dere, eller hva vet dere om utviklingspotensial av biogass i Europa? Kan det være en, del, en viktig del av løsningen? Og så en kommentar om kjernekraft i Tyskland. Og i den rapporten du nevnte, Marie, jeg tror at konklusjonen der var at i den tyske, det tyske kraftsystemet atom- eller kjernekraft konkurrerer med kull og fornybar, og ikke med gass. Og fordi det har faktisk ingen, det spiller ingen rolle i gass og gassbruk. Det tenker jeg er ganske viktig. Ja. Okay. Ok, da er tiden om egentlig, så vi må avslutte denne diskusjonen. Men dere skal alle få lov til å få et siste ord på veien ut, nær sagt. Hvem er det som har lyst til å svare til dette spørsmålet? Du kan starte, Marie. Også det som Kasper tok opp om atomkraft. Og så er det et interessant punkt om hjemlig eller europeisk økt energiproduksjon. Og helt kort, altså i den der Repower EU så foreslår også kommisjonen å doble produksjonen av biogass. Sånn at, og den skal opp på da omtrent 35 BCM i året. Og biogass er også en del av den tyske energivende, og det er jo også interesser der som mener at det er betydelig potensial, og det er også en kort kommentar i forhold til dette med å ha produksjon når man ikke har sol og vind, så er jo biogass da en mulighet for å balansere denne fleksible produksjonen. Så, ja. Bare for å understreke det, altså i en energiomstilling der du skal både, i hvert fall hvis du da skal kvitte deg med avhengigheten av russisk gass, men spesielt altså i en energiomstilling som skal gå tilstrekkelig raskt for å nå bærekraftsmål, så trenger vi alt. Altså da må vi investere mer i, globalt må vi investere mye mer i atomkraft. Men vi må selvfølgelig investere massivt i alle former for fornybar elektrisitet. Vi kommer til å måtte bruke mer biogass, biodrivstoff, bærekraftig flydrivstoff for eksempel. Og så videre, men da støter du på andre, og så, da støter du på noen skranker, blant annet i forhold til hva skal du bruke det landarealet til, sant? Så biogass fra avfallsplasser er noe annet enn biogass fra ny landbruksproduksjon. Og så, her må vi gjøre alt, og biogass vil ha en rolle å spille, og det kan godt hende fokuset på det nå øker, og det vil hjelpe. Og så er det ikke gratis, det er heller ikke uproblematisk i forhold til not in my backyard type ting, men det må vi også ha. Ja, vi har begynt denne diskusjonen med krigen i Ukraina, og kriger har en tendens til å utvikle seg ikke slik man hadde planlagt for det, men kriger har også historisk sett bidratt til mange teknologiske nyvinninger, og vi må anta at teknologi kan også bidra til å gjøre oss mindre avhengig av både gassen og oljen fra Russland, fordi det anspente politiske situasjonen motiverer sannsynligvis veldig mange miljøer til å jobbe veldig hardt med å finne nye løsninger, for eksempel på lagring av energi, som er et viktig moment når man skal bygge fornybar energi, fordi det med lagring er et moment. Og så kan det også, man har for eksempel begynt oss nærmere på disse små kjernekraftverk som kan forsyne både selskaper og byer med forholdsvis trygg kjernekraft. Så det, jeg tror at også den dimensjonen må også på mange måter forstås bedre, at det kan komme noen sort svaner som kan endre hele det, ikke kanskje hele, men veldig mye, bare det at Toyota varsler at om to år så skal de ha bilbatterier som skal lagre dobbelt så mye energi enn de som finnes i dag, kan bety veldig mye for en del ting. Så jeg tror at den teknologiske utviklingen må også få en riktig plass i denne debatten, rett og slett. Bare at jeg tror det som skjer, den omvendingen som er på vei, både vil forvandle EU til en mer en strategisk operatør, du er nødt til det, og sannsynligvis også til en mer sosialdemokratisk organisasjon,
Fordi for å unngå disse gule vestene med de store omstillingene som skal til, så må de også ta mer hensyn til de sosiale konsekvensene av det. Så slik sett så er det ganske stort det vi opplever. Ok, tiden løper, så tiden ferdig. Tusen takk til alle dere som har bidratt til denne debatten. Dette er egentlig bare en begynnelse på, og jeg synes Eirik startet veldig tydelig med disse grafene og sagt at hele dette scenariearbeidet som dere har lagt mye arbeid i, er på en måte legges til side. Vi fortsetter, vi må bare tenke litt på nytt. Jo. Henrik er og andre som jobber i det teamet, men ja, det er bare å si det at liksom, det er voldsom endringstakt. Og det er jo veldig volatilitet, det er vanskelig å overskue hva som kommer til å skje. Hvis jeg skal legge til en liten ting, det er at min vurdering er at den politiske viljen i Europa er veldig sterk til å komme seg ut av russisk gass og energi. Og ikke bare det, men også ut av russisk økonomi generelt. Og den politiske viljen handler dels om å endre, det har vært en endring i å ta bort energistrømmene, men det er også en dramatisk svekkelse av alle de politiske kreftene som ønsker å ha et tett forhold til Russland. Det er også veldig viktig, ikke minst i Tyskland. Så det er også dramatisk svekket, og det er også EU interessant nok diskutere type nasjonalisering av lager og en del andre ting. Så det er på en måte en verktøykasse som åpnes i Europa som aldri før har vært der. Så det er litt vanskelig å si hva som skjer. Og det er det ene. Og det andre er jo at Norges forhold til Europa endres jo. Altså Norge blir en mye viktigere strategisk partner for Europa. Vi henter enda mer inntekter, selvsagt, ut av dette. Vi må investere sannsynligvis enda mer i å utvikle fossil energi til Europa, samtidig som Europa forbereder seg på å få en grønn hverdag enda litt raskere. Og det gjør jo at dette byrdefordelingsspørsmålet som det Eirik har vært inne på flere ganger, blir enda mer aktuelt. Og det som ligger ut av det betyr jo på en måte at man må utvikle et slags strategisk partnerskap om hvordan skal denne overgangen være, og hvordan skal la oss si, den fremtidige norske gassproduksjonen kunne konverteres over til en eller annen form for hydrogenproduksjon på sikt. Jeg tenker, dette er en deal in the making som må gjøres på et eller annet politisk strategisk nivå. Så dette, tusen takk for at dere var her alle sammen til et lite forspill om energitransisjon. Takk.